Det vi skal se på her, er en litt mer avansert sketsj i Arduino. Altså en litt mer komplisert program. Så det jeg har gjort, jeg har gått på fil, eksempler, og så har jeg funnet under digital, så har jeg funnet det eksempelet som heter button. Og så har jeg åpnet det. Dette er litt mer avansert, og her må vi begynne å koble med ledninger og koblingsbrett. Men hvis man leser gjennom her, så ser man at vi skal bruke LED på pin 13, og den er jo innebygd. Vi skal ha en push-button, og den skal være koblet til pin 2. Og vi skal ha en 4K resistor, og det er altså en motstand. Så er det litt mer forklaring her, og så er det da en lenke til en side der vi kan se på kodene til dette her. Se, og her har jeg da den siden. Så hvis jeg klikker på lenken, så kommer jeg til den siden her. Her forklares det litt mer detaljert hvordan man gjør dette her. Skal en Arduino og et annet koblingsbrett som er kompatibelt. Og så skal vi ha en button. Den finner dere i tilleggsutstyret. En 4K ohm resistor. Og det er altså unnskyld, en 10 kilowatt ohms resistor motstand. Og den står det 10K på. Hvis ikke, så kan man lese på den brettet, eller den som er teipet på toppen av koblingsboksen, hvordan man skal finne den riktige motstand. Hvis man ikke har den motstand, så vil det ikke dette her fungere så godt. Så derfor er det viktig å ha den. Så er det noe som heter hookup wires, altså det er de ledningene vi bruker, og breadboard, som er det koblingsbrettet. Så når dere har fått satt opp det, så kobler dere en knapp her, og da vil dere få to plugger fra knappen som går inn på hver side her, og to på den siden der. Så tar dere en kabel fra pin 2 her, og kobler til den ene beinet her. Så tar dere en kabel fra 5 volt, kobler på den lange rekka bortover her, og en fra ground, kobler på den andre lange rekka. Så tar dere 5 volten ned, så den får kontakt på det ene beinet der. Så tar dere ground, så tar dere det, trekker den dit et. Så tar dere en motstand derifra, bort dit, som til det andre benet. Nå er det sånn at man kunne gjort dette her litt enklere. Man kunne valgt å satt den 5 voltene rett, kabelen rett på den benet der. Vi skal utvide dette her, forsøke litt mer etterpå, og legge til flere knapper. Så derfor er det lurt å bruke disse lange rekkene her for jording og 5 volt. Så er det en videre forklaring for hvordan man gjør dette her oppsettet. Og så kommer koden her nede. Men koden har vi jo allerede i sketsjen her i Arduino. Så jeg skal gå litt raskt gjennom den koden nå og forklare litt hva er det som skjer her. Vi vil se. Her nede så har vi setupen. Og under der så har vi void loop som er selve programmet. Men før vi kommer til det så har vi noen konstanter her. Så vi har en const int, og så er det button pin lik 2. Dette er det samme som en variabel, bare at det her kan vi ikke endre på. Altså den vil alltid, button pin vil alltid være 2 her. Vi kan ikke endre det. Men vi kan alltid adressere det på samme måte som vi kunne gjort med en variabel. Og det samme har vi også en konstant integer her, som er led pin 13. Så da refererer han til Arduinoen vår, og så ser han at button skal være på pin 2, og lysdioden skal være på 13. Og det vil jo være den som før vi har brukt som den innebygde lysdioden. Så har vi også en integer her, som er button state lik 0. Legg merke til at den er ikke en konstant foran. Det betyr at den her er en variabel, og den kan endre seg underveis. Og det er viktig at den kan det, for her skal vi jo endre verdien fra 0. Etter hvert. Så går vi inn i selve setupen, void setup, initialize the led pin as an output, og så ser vi pin mod, led pin, output. Og det er litt det samme som vi har gjort før i Blink-oppgaver, for at nå har vi, bruker vi led pin, og ser vi at den skal være output, at den skal få utsignalet. Så initierer vi knappen, og den skal være en input. Og så der ser vi pin mod, button pin,
input. Så går vi inn i selve programmet her. Dette er da void loop, der hele programmet kjører, og det kjører om og om igjen. Så det første han gjør, han leser hva er statusen for knappen. Og da har han altså den button pin state. Og det jeg merkte til, det var den som vi satte her oppe, i linje 33. Button pin state, og så setter vi digital read button pin. Og da leser han hva er status på den pin, og button pin er altså port 2, eller pin 2 på brettet. Så nå sjekker han den, og så finner han ut da hva er status på den. Og så sjekker han, hvis den er slått på, så skal han sette button state to high. Så if button state, to like steng, er like high, turn led on, så dette er bare en kommentar, så sier han digital write led pin high. Da slår han på strømmen til den, og så slår han på lyset på den måten. Hvis ikke knappen er trykt inn, så skal lyset slås av. Dette programmet her er litt flere ting å holde rede på. Det som er viktig å passe på, det er at du har disse konstantene her oppe. Det ene er button pin, og det andre er led pin. Altså button pin er knappen, og led pin er lysdioden. Og så har vi en button state, og den forandrer seg ifra om knappen er trykt inn eller ikke. Og når han har gjort det, så gjør han initierende, og så ser han at pin mod led pin skal være en output, og at button pin skal være en input. Så da har vi gjort klart hva skal være funksjonen til disse portene her, altså port 2 og port 13. Og så begynner programmet å kjøre. Da leser han først og sjekker, er knappen trykt ned? Hvis ja, slå på lyset. Hvis ikke, slå av lyset. Og her har jeg ikke gjort noen forandring i koden, så jeg bare sjekker at den er riktig utgangspunktet. Det burde den være. Det er den. Så laster jeg den opp. Så dere skal gjøre nå er jo å koble opp dette programmet og kjøre det programmet. Når dere får det til å virke, så skal dere gjøre det sånn at den lyspæra bare lyser når knappen er oppe og ikke nede. Altså det motsatte av det programmet gjør nå.